for det. Fantastisk spot på toppen av Holmenkollen. På taket av Oslo. Veldig, veldig vakkert. Er det nedover Åsen her som har omtrent den utsikten fra hjemmekontoret? Ja, det er en del fine hus også. På den ene og andre siden egentlig av bakken. Ja. Så vi går ned en avsats da, etter et monsterhoppet til Eisenbichler, ned til avsats nummer 14. Det er Robert Johansson som skal være den første som tester ut vinneren her fra 2019 tredjeplass i går. Ligger 8,6 på innbake, kan vi stå. Ja, en fin topp det her av Robert. Han tror vel ikke at det langt nok til å ta igjen Eisenbichler. Vi får ikke med den på toppballet her for Robert. Jeg synes også han setter igjen litt for sent her, 129 meter. Han må en liten tur opp om andre etasje før han begynner å fly. Stedet for at den holder seg på første etasje og går opp til andre etasje litt lenger ned i bakken. Fint hopp for all del. Små justeringer altså som hadde gjort at dette hadde blitt lengre. 129 meter på Robert Hansson for 2,18 ganger 18,5. Da er han bak Sende Preots også. 6,3 poeng. Vi ser Robert Hansson igjen i Vikersund på torsdag når VM-skiflyging begynner med kvalifisering. Da kommer Halvor N. Granerud. Det er jo utrolig å tenke på nå at Granerud i kvalifiseringen 6. mars i 2020 kom på 55. plass. Og nå er han mest vinnende av norske herrehoppere i verdenscupen. Og her kommer Granerud som ikke får det helt til sånn lengdemessig på avslutningen her på hjemmebane. 126 meter. Ja, Halvor han fortsetter å hoppe meget godt på ski. Mangler det siste lille. Få satt sammen den satsen der med ordentlig trøkk i skia helt fra starten av flyfasen sin. Når det sitter så blir det vanskelig å ha med den gutten her å gjøre igjen. Fortsatt litt grann todelt av sats og flight. Da blir det en forløp i fjerdeplass her, og her bak Robert Johansson også. 9,8 poeng bak Eisenbichler, som hopper seg opp noen plasser her. Ja, vær så god, Andreas, du har besøk. Det har jeg. Vi skal kjøre ta med oss Marius Lindvik. Litt sånn småbeskjeden i dag, Marius. Hva sier du selv? Jeg blir for, i hvert fall andre gang blir for ivrig og setter meg for langt fram fra toppen. Da blir vi kjørt enkelt, det er svart, ja. Det blir litt sånn kontraster fra i går, hvor du jublet hemmingsløst. Ja, det er små detaljer, vet du. Sånn er det, men nå er det flere muligheter. Det blir særlig opp til Vikersund. Skal vi ut og fly, bare stør du bra, takk. Yes. Ja, lykke til i Vikersund, sammen med resten av det norske laget. Vi har Gregor Anderslanden her, som er vel drømt om å sette sesongbeste. Det er en direkte 9. plass fra Lahti, for ikke så lenge siden. Han gjør jo et godt antropp her også, for all del 125,5 meter, men han også da tar en liten tur opp i andre etasje i stedet for å bruke den farten han har tilløpet til å fly fremover. Da får man ikke de siste 5 meterne man trenger i bånd av bakken. Han er en foreløpig 7. plass her på Sveitser 12,9 bak Eisenbichler som stadig rykker fremover i kø. Lå på den 11. plass. Skal vi videre til Ørselene her, og Angela Anishek som sitter her oppe. Sender Preots på tredje, Robert Hansson på fjerde og Granerud på femte. Og vi har snart Tande igjen, for vi har en Tande igjen. Og Snisler, han er sjøvet ned. Og så veldig lei seg ut. Ja, det blir en god plassering på Snisler uansett. Da skal vi ha Ulrich Volgenant her, dere som kom på fjerde og sjette plass i Lahti. Han har 32 individuelle verdenscuprenn, Volgenant. Han har funnet formen her mot slutten av sesongen, men det blir en liten nedtur her. Ja, det blir litt mye i andre gangen her. Volgenant som leverte et fantastisk flott resultat i dagens første omgang. Blir sittende litt høyere da, denne gangen her. Får kortere arbeidsfeil og går litt for mye fremover dessverre. Det er en typisk feil når man blir litt ivrig. Man vil så gjerne ut og fly, skal i hvert fall ikke tape fart. Man får heller ikke
for Østerrikeren, så blir det en 9. plass. 16,2 poeng bak Angel Andersek, som irritert til det vi har 5 hoppere igjen. Da er det Carl Geiger her. Han ligger på 2. plass i OE sammenlagt. Ja. Nå har han hoppet 160 meter her for å kunne ta kraft. 162,5 meter her. Det klarer ikke Carl Geiger. Han kan hoppe langt her likevel. Og det er et pent hopp. Han har fått et lite løft her etter hvert, Carl Geiger. Han liksom alltid å finne tilbake til formen. Carl Geiger er en veldig stabil hopper. Det er kraftfullt og er alltid oppe der uansett forhold og fart. 28 meter på tyskeren. Han blir som beste tysker da. Nei, det gjør han ikke. Han går inn bak Carsten Wichler her. Det er sikkert ikke mye. Skal se hvor mange poeng det er da. Det er 1,5 poeng som skiller Carsten Wichler fra Geiger. De to eneste tyskerne som er på pallen i verdenscupen denne sesongen, individuelt. Ja. Men nå skal vi ha Daniel André Tande. Jeg hører publikums brøl. Oi, vi... Jeg vet hvordan det er å vinne. Jeg hører det publikum. I 2018. Nå er det 132 meter her, Tande. Ja, det går, og så må han stå der, Daniel André Tande. Det gjør han også, da kan han slippe jubelen løs. For uansett et veldig godt resultat. Det var et mektig hopp det her, Anders, 133,5. Ja, jeg hadde ikke trodd det. Jeg satt og kikket på vindmonitor lenge her, og jeg synes det så litt tungt ut for Daniel, men han trøkker til. Han tar virkelig sjansen her i dag, altså 133,5 meter. Jeg er veldig spent på stilkarakterene, for han hadde langt frempå på den lengden. Nødt til å ha med stilkarakterer også, hvis jeg skal holde helt hjemme her. Ja, hva får han her fra dommerne Tande? Vi ser hvor mye dette betyr. VM i Vikersund for den tidligere verdensmesteren. I horisonten, det her er en blid Tande, får 17,5, 19, 17,5, 18 og 18. Han er foran med 4,1 poeng. Han blir stående igjen med 17,5, 2 ganger 18 her, Tande. Han ble tatt imot av Havn og Egne Granerud med en god seier, eller seiersklem. Førsteplassklem og en god innsatsklem. Ja. Og vi ser hvor lenge det holder. Ja, det kan jo bli fjerdeplass i dag, for det er 3 veldig gode hoppere som gjenstår. Ryoyo Kobayashi først. Ja, han som bare har 2 individuelle seire her i Kollen i verdenscupen. Ja, Kobayashi, han er bak, der tar han det på pallen. Altså, det er første gang altså, sier på en sønnsynlig faktisk, Tande var på pallen. Ja. Det er helt riktig, Anders. For forrige gang Daniel André Tande var på pallen, det var i Klingenthal i midten av desember. Du vær, og han er tilbake. Og det er altså under en uke til vi starter i VM i Vikersund. Du verden, du verden. Det her dette Kobayashi ned til en 6. plass. Disse sesongverste for verdenscupen her. Ja, tenk deg. 6. plass, sesongverste. Ja, hvis han har 2 til da, som kan komme bak. Han har 7. plass som dårligst resultat i verdenscupen denne sesongen. Her har vi lederen av Roy, som hopper for seier. Han hopper for 35 000 euro i første premie Roy-turneringen, men kan han ta Tande her kraft? Det kan han med gode stilkarakterer, og det pleier han jo alltid å få. Det kommer til å bli veldig. Det gjør det. Det pleier jo alltid å være 19, kanskje også 19,5. Lengdemessig er det ikke langt nok, og ikke egentlig med tanke på forhold heller. Så det er kult stil altså, som kan avgjøre det der. Hva hadde han gått på da, hvis vi tatt det? Han hadde 2,4 poeng. Jeg tror ikke det holder. Jeg tror jeg faktisk er bak, altså. Det tror jeg. 28,5 meter på Stefan Kraft. Ja da, han er på 3. plass her, Kraft. Han er også bak Landesjekk. Da kan hende han ikke kommer på pallen. I det det nå skal avgjøres om det er Polen eller Norge som vinner i Holmenkollen. Og her skal det skrives historie, for Kamil Stoff har aldri vunnet her før. Og ingen nordmann har 2 seier i Kollen i verdenscupen. Og Stoff må hoppe 130 meter med 3 ganger 18. Ja, det er ikke lett å komme i bakken. Nei, men hvis det er noen som kan klare det, så er det Kamil Stoff. Se hvor rolig han ligger nedover her, men han lander alt for tidlig! Norge vant i går ved Vindvik, og de vinner med Tande i dag. Har du sett Anders Jakobsen, 118
Altså det at Daniel vinner her, etter alt som har skjedd fra planen sin fjor, så er det toppen av alt som har vært så langt, så det er fantastisk. Smiler og gråter om det, og kanskje dette er det. Ja, du må jo være rørt til tårer, du også, Alexander Kjøkkel. Ja, det er det, ja. Men fortell litt om Daniel André Tande, hvor han har vært hen nå i det siste, inn mot VM i skiflyging, som betyr så mye for han. Nei, vi har jo sett at det har vært en veldig positiv utvikling. Det begynte egentlig rett før OL, hvor han faktisk fikk til sånne fine hopp her. Han trengte her i Holmen, og det har han fortsatt sånn sett nå. Også litt sånn opp og ned gjennom OL, men etter det så igjen så er det en stadig fin utvikling, og nå er han faktisk han en veldig fin rytme, har høy selvtillit, og etter gårsdagens renn så klarer han å gjøre enda bedre i dag, og levere to hopp på øverste nivå, og vinner henne, så hva skal jeg si. Jeg vet ikke om du har begynt å se på den dokumentarserien som vi har ute om Daniel André Tande nå, jeg på NRK TV, den kan anbefales på det sterkeste, Alexander Støkkel. Ja, det skal jeg se. Når man går tilbake til det som man blir religiøs av å se han på toppen av lista, for da var det ikke så mye om å gjøre før han faktisk ikke var med oss lenger. Nei, altså det er jo den... Ja, det er veldig spesielt i øyeblikket her, at fra det som har skjedd i fjor i planet, så til det som er nå, så er vi jo... Han bare er så glad fordi at han er der nå. Gratulerer! Nei, altså jeg har tatt av meg på alle hattene jeg har, for det er i verden. Det var, den så jeg ikke komme. Jeg tenkte den fjerdeplassen i går var helt optimalt. Jeg tenkte nå er den der, nå kommer til å få vært med, i hvert fall til Vikersund kommer til å få det til. Men at den skulle vinne i dag, nei du verden, gratulerer!